Og Lyn, som kritiserer sikkerhetsopplegget til Vålerenga på Ullevål. Klubben mener Vålerenga slapp inn flere såkalte casuals som angrep Lyn-supportere under seriekampen mandag. Det var hit Lyns supporterklubb mener Vålerenga slapp inn fotballpøbler, såkalte casuals. Bastionen sier at pøblene, som sympatiserer med Vålerenga, stjal et banner og skapte bråk på tribunen som var satt av til Lyn-supporterne. Vi er urovekka over hvordan Vålerenga opptrer i sikkerhetsspørsmål, når de kan slippe inn sine bråkmakersupportere inn på vår tribune. Tar de ikke sikkerheten på alvor? Jeg vil påstå at de ikke gjorde det denne kampen, ja. Bastionen mener det er enkelt å plukke ut hvem som er ute etter å lage bråk. Vi kjenner de. Vi vet hvem det er. Og vi møter de bare to ganger i året, så da må Vålerenga vite det. Det var Vålerenga som var ansvarlig for sikkerheten under kampen. Politiet var ikke til stede, men Vålerenga hadde 90 vakter på jobb, deriblant flere fra klanen. De mener det er vanskelig å plukke ut casuals blant pent kledde mennesker på Ullevål. Mange er likt kledd. Også folk som ikke liker å bråke går i lignende type klær. De finnes også hos Lyn uten at de nødvendigvis bråker. Men det gjør at det er selvfølgelig en utfordring å stoppe to enkeltpersoner som ønsker å gjøre bøll inne på Lyn sine tribuner.